Mitt navn Katrine, og i dag så skal du og jeg lære mer om messen. Fordi hva det som egentlig skjer i messen? Vi gjør jo så mye forskjellig, men vet du hva, hvorfor, og vet du hvorfor vi gjør det? Man kneler, man står, vi sitter, vi korser oss, og vi synger, og det skjer mye opp på alteret. Og du har kanskje vært med på en messe selv, eller så kanskje har du sett det på video. Så i dag skal vi lære mer, og vi skal lære fra en som vet veldig mye om det. Vi skal møte pater Oddvar, og jeg har noen spørsmål til han om messen. Hei, pater. Ja, hei, Katarina. Kjekt å se deg i kirken. I like måte. Jeg har et spørsmål. Ja. Jeg lurer på, hvorfor går vi egentlig i kirken? Vi kommer hit for å være sammen med Gud, eller være nær Gud. Da kan man si, det kan man også være hjemme og andre steder, men i kirken er det rommet man spesielt er nær Gud, nær Jesus og den hellige ånd, og Maria og andre helgener ser vi tydelig i kirken. Og kirkerommet er ekstra hellig på grunn av sakramentet som vi oppbevarer her, sånn at vi kommer rett og slett hit for å være sammen med Gud og Jesus. Ja, så et veldig spesielt sted. Må jeg da gjøre noe spesielt i det jeg kommer inn kirkedørene? Man pleier å gjøre noe spesielt, men hvis man ikke vet noe bedre, så er det ikke noe. Man får ikke noe straff hvis man glemmer det, men de som er katolikker, de pleier å huske å ta hånden i en skål med vann som står i gangen. Og så gjør man korsets tegn i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, etter man har tatt vann på fingrene. Og det, da tenker man på sin egen dåp, og man sier det samme som ble sagt ved dåpen, at man blir døpt i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Så det gjør vi da. Så tenker vi på vår dåp, at det var der vi begynte som kristne, og så går vi da videre inn i kirken. Ok. Kan man si at det er det samme vannet som da vi ble døpt? Nei, du er heller ikke spedbarn lenger, ikke sant? Nei. Og jeg ble døpt for 65 år siden, så samme vann er det jo ikke, men det er samme type vann. Det er vanlige vann først, og så velsigner presten dette vannet. Det gjør presten før dåpen, og det gjør han også med vannet i sakristiet. Når det blir tomt for vievann, så velsigner presten nytt vann som vi har i skålene. Ok. Så da går man inn kirkedørene, og så må man huske vievann på fingrene, korsets tegn. Hva med når vi kommer inn da, i selve kirkerommet og skal finne oss en plass? Er det noe spesielt vi må gjøre det da, eller er det bare å sette seg ned? Når man kommer inn, så ser man inn i kirkerommet. Hvis det er en ny kirke, så må man prøve å finne frem til det store skapet som heter tabernakelet. Men her i kirken som vi kjenner, så vet vi med en gang hvor dette skapet er. Og så ser vi der, og så ser vi det lyset, røde lyset som viser dette hellige som er til stede. For der er hostiene fra tidligere eukaristier og nattverder, de er samlet i dette skapet. Så det er Jesus til stede, og det er det helligste sted. Og så kneler man når man kommer inn i kirken. Det kan man gjøre bak. Ofte så går man frem så langt man skal til benken, og så kneler man slik. Og så går man inn i benken. Og hvis man prøver å være helt perfekt, så kommer man litt tidlig til messen, godt forberedt, og er stille en stund. Man kneler i benken og ber til Gud og samler seg sånn før messen begynner. Da er det helt perfekt forberedt. Ok, ja. Noen deler av messen så kneler vi. Vi pleier å knele først før vi begynner å be til Gud. Og når vi kommer til selve eukaristien, til nattverden, da kneler vi nok så lenge. Og så ser det når sitter vi. Noen ganger står vi. Ikke sant? Vi står. Vi sitter. Og vi kneler. Så når man har vært i kirken mange ganger, så vet man automatisk når man skal gjøre de forskjellige tingene. Og hvis man ikke vet det, så kan foreldrene fortelle det. Noen ganger så kan presten si, nå reiser vi oss, eller nå sitter vi oss. Men ikke alle vet det. Så kan man kanskje se det på de som er i messen også? Ja, og hvis man kommer helt fersk og ikke kjenner det, så ser man på de andre, så gjør man så de andre. Så det er ikke så vanskelig, man lærer det nok så kvikt. Ja. Så hva er det vi egentlig gjør i messen? Det handler det om?
Vi kommer her for at være sammen med Gud i messen. Da både ber vi til Gud, og vi hører fra Guds ord, og så deltager vi i selve nattverden med karistien og mottar den hellige kommunionen, slik at når vi kommer i messen, deltager i kirken, så er det Gud vi møter da. Vi er sammen som familie, både familien vår og andre venner, så møter vi Gud. Hvorfor er det så viktig at vi kommer? Hvis vi har nogle gode venner, er det ikke vigtigt, at vi er sammen med dem til, ikke sant? Kanskje man har venner på skolen, eller man har venner i familien, eller man har onkler og tanter, eller hvad som helst. Hvis man alle møter disse, så er det som ikke det samme. Og her, har vi, her kan vi møte Gud. Nu møter vi også Gud andre steder. Vi kan jo be til Gud hjemme, selvsagt, eller hvor som helst. Når vi kommer i kirken, så er det et specielt hus, som indbyder til Gud. Og specielt når vi færer messen, der er Jesus til stede på alteret på en helt speciel måde. Så for kristne og for katolikker er det veldig vigtigt at komme og møte Gud på denne måde. Ja. Så ja, når vi skal på besøg, så ønsker vi jo de som kommer velkommen. Men messen starter ikke akkurat sådan. Hvordan er det messen starter? Nej, præsten siger allerførst i faderens og sønnens og den hellige ånds navn.